I dag skal 3 forskjellige kokker lage pizza til meg, men med en vri. Budsjettet deres avhenger av hvor erfarne de er. Amatøren for 10 000 kroner, semiproffen for 500 kroner, og Michelin-kokken for bare 100 kroner. Så la oss komme til bunns i hvem som lager den beste pizzaen. Først ut er Lise Finkenhagen, som er tilbake for revansj. Hun er tidligere Michelin-kokk og den mest erfarne av dagens deltakere. Tror du du klarer å lage en god pizza på det? Ja, jo, jeg skal gjøre det. Og egentlig så tenker man at pizza er jo litt sånn rimelig mat, men så står man der med 100 kroner og tenker, hva fader er det man får for 100 kroner? Men vi må fokusere på det enkle, og så skal vi legge inn alt kruttet der. Der det gjelder, liksom. Ja, ikke sant. Vi skal ha få ingredienser, men alle de ingrediensene, de må være topp kvalitet. Og da skal vi se hva vi klarer å klemme ut av en hundrelapp. Vi trenger vel egentlig ikke noen kurv, for vi skal jo ikke ha så mye. Nei, vi skal bare ha 2 ingredienser. 75 spenn. Ja, så... Det er faen meg dyrt for tomater, ass. Og det er bare Men det her fordi... er ikke sånn, dette her er bra tomater. Det er ikke bare tomater. Dette må gjennom et organ for å bli godkjent. For dette her er masse lover og regler. Så det her er ikke bare en random tomat på boks. Det er gøy at det er så strengt. Det er kjempestrengt. På grunn av mitt stramme budsjett så går jeg for disse. Innmari gode. Veldig sødmefulle og nydelig konsistens. Det skal jeg faktisk si. Det er mange som mener at det er faktisk vikingene. Som lagde første pizzaen. Det er sant. Men jeg tror egentlig at det her, hvis den kostet 34, den koster 54, Ja. og så tenker du at jeg brukte 10 kroner på mel og vann Ja, da... i deigen, da er jeg faktisk good. Her er det faen meg. Fy faen. Hva er det å lage her da? Det er ribbe, Det er vel alt det tradisjonelle som hjemmeleserne elsker. Nå hadde vi faktisk så mye budsjett at vi måtte kjøpe avisa også, fordi jeg er jo i Dagbladet i dag. Så da måtte vi ha en avis også. Men hva er det ekspertene sier om deg da? De sier at jeg blir mer og mer ekstrem, og at det bare er en karakter. Ja. Lite vet jeg at det ikke er det, men... Raffaello Esposito. Det er ikke sikkert vi husker. Ja, det ser jo kanskje ikke sånn dritspennende ut. Nei, men jeg har troa på at det simple kan være det beste, altså, Ja. egentlig. Det gleder jeg meg å høre. Vi skal helt back to basic. Vi skal lage en pizza margherita. Og pizza margherita, det ble faktisk først skapt til ære for dronning Margherita fra Savoy, som var på besøk i Napoli i 1889. Og der var det en baker, Raffaello Esposito, som kreerte denne pizzaen. Dette er jo også fargene i det italienske flagget. Men det er en morsom historie. Ja, fy søren. Det er gøy å kunne dra på med den. Ja. Deigen er jo klar. Den skal bakes ut. Den har kaldheva i 4 døgn. Tror du? Ja. Det er bare å crunche det. Vi skal ikke ha så mange konkurrerende smaker her. Vi vil ikke at tomatene skal måtte prate i munnen på hvitløken. Det var vakkert sagt. Hvis du bruker fersk mozzarella, så er det så masse væske i den. Ok, ja. Hvis du har fått sånn revet mozzarella, den er mye mer fast, sant? Men jeg har lyst til å bruke den ferske nå, for jeg har lyst til å gjøre det mest mulig autentisk til deg. Ikke det koselig? Jo. En klipp salt. Det er i grunnen det. Så, vi har veldig enkle ingredienser. Og nå det aller viktigste, nå er jo hvordan du steker pizzaen. Det skal ha høy temperatur, det skal bli sånn sjokkstekt. 90 sekunder er liksom det skal ta da, å steke. Hvis du er i Napoli og får en skikkelig pizza, da er det sånn 90 sekunder. Så naboen min, han har mye bedre ovn enn meg. Jeg har en fin stekeovn, altså, men det er ikke perfekt for pizza. Så jeg har bare avtalt med han at jeg kunne bare komme over til han og steke der, og da tar jeg også baker ut pizzaen der borte også. Ja, men en hyggelig nabo spiser ikke av budsjettet. Veldig hyggelig nabo. Du tar på deg skoene dine. Jipp. Ja, for jeg tenker at Oskar sikkert liker det litt spicy, så jeg har litt sånn endue, for jeg elsker endue. Og så en ting til. Du skal se etterpå hva det er for noe. Jeg tar den i lomma. Så han bor over gata, eller han? Ja, han bor rett her nede. Han er ordentlig ålreit, altså.
Ulrik heter han. Ulrik, ja. Ulrik, så her er det. Det er Skova 15, det er en pizzarestaurant det her. Hæ? Nei, det her er kompisen min. Hei! Jeg skal bare steke litt pizza. Ja. Og jeg skryter av ovnen din. Alltid en eller annen dude du kjenner. Ja, men det er så viktig. Nei, jeg tenker at vi bare blaster den opp. Ja, nå har jeg sagt 90 sekunder maks. Ja, men det her vi pleier å legge opp deigen, så... Ja, da bare gjør vi det der da. Ja, så da vil jeg sånn. Ja, det er viktig. Det er lov å få litt hjelp av naboene sine også. Ja. Noen driver med kjevle og sånt, sant? Ok, Det ja. er sånn fy-fy. Det her, ja. Så bare snur den litt rundt. Nå kommer skillsa. Prøv å holde deg under midten, Ja. og så kan du legge den ned. Ikke for mye. Det her ble perfekt. Sånn, det tror jeg er bra. Det tror jeg sånn nordmenn gjør egentlig mest ferdig. Har på sånn alt for mye av alt. Det gir mening. Det tror jeg på, for jeg er veldig der. Jeg har med en ting til. Ok. Jeg tok meg, for jeg hadde i kjøleskapet. Ok, hva er det da? Det er en sånn smørbar italiensk spicy pølse. En duja. Ok. Men det er litt elsk-hat, så jeg tar en liten sjanse nå. Ja, men jeg tror du er en fyr som liker det litt spicy. Og så liker du å ta sjanser, det har vi skjønt. Ja, det er ja. Se der, ja. Jeg føler at... Ordentlig spyd, det der. Se på den, den var helt suveren. Er det bare å slippe den av innerst, eller? Ja, prøv å holde deg på en stein, Ja. så bare sånn. Å, fy søren, du ser den Se på allerede. den, du må ta close-up på det, altså. Det bare bobler allerede. Den har stått i 3 sekunder. Satan. Å, fy. Ja, jeg er i hvert fall fornøyd, for å si det sånn. Skal vi høre crispinesen da? Ja, ikke sant? Nå, denne pizzaen var til en dronning, Margarita. Men nå skal jeg servere en konge. Så jeg tok med en ting til. Jeg hadde i kjøleskapet. Ok, Kan du gjette hva det er? nå begynner det å bli mye skittende triks her. Nei, det her er, jeg hadde det. Den er jo basically gratis, fordi jeg hadde den jo allerede. Ok, ja, jeg skjønner. Det trøffel, ja. Ja, Ok, ja, men det... luk. Åh, ja, ok. Ikke det? Og denne versjonen av Margarita, den tror jeg ikke har vært servert tidligere. Kanskje hvis jeg kaller den, vi må nesten døpe den om da. Vesterhagen. Det er bra. Det ser jo perverst ut i hvert fall. Ok, skal vi prøve den da? Det er faktisk veldig litt salt, altså. Ok, den er digg, ja. Det er veldig basic, men det er mye smak da. Ja, ja det er Ja, den der, ja. sant, den spicen der. Prøv et stykke dere da, se om det er noe dere kunne servert her. Kokkene på Skålen 15 teste om det er noe de kunne servert her. Nå kan det være du får en pizza på menyen her da. Ja, eller vi da, blir Ja, det fort. ja, det er gøy. Ja, det blitt en samlerhit, det her. Ja, det blitt serveriet. Ja, altså for 100 spenn så vil jeg si du har gjort en jævlig god jobb. Du hadde Takk for nok det. gjort en bedre jobb enn jeg hadde klart med flere tusen, så Du må ha en bra naboer. det er det. Atter en gang løser Lise oppgaven med glans. Det blir vanskelig å toppe, men vi prøver å reise videre til en ny kokk med litt større budsjett. Da står vi her med Gladkokken, runde 2, og denne gangen skal han jo lage pizza. Forrige gang var det burger. Nå er det 500 spenn på å lage en syk jævel. Det blir en syk pizza. Jeg gleder meg, og pizza er en stor kjærlighet for pizza. Altså. Jeg er bedre på pizza enn burgere, faktisk. Så, ja, dette blir spennende. Ja, da er det med glede jeg gir deg kort, egentlig. Så er det bare å go ham. Du får mye spillerom for 500 kroner. Jeg skal kjøre ganske plain da. Kombinerer de to ting jeg elsker. Ok. En god biff med bearnéssaus og pizza. Og dette er noe som har vært gjort i Danmark, Sverige. Aldri fått servert ordentlig her. Altså en pizza med biff og bea. Skal vi finne noen råvarer? Vi går i gang. Jeg hadde egentlig tenkt å bruke Norvegia. Altså. Men jeg kan ikke kjøpe. Men kan jeg liksom ta litt av den? Er det lov, eller? Det koster jo 172. Ja, det kan du. Ja. Det er problemet her, da. Det er jo jævlig dyrt her. Sånn. Løk må vi ha. Biff og løk hører sammen. Ja, problemet hans er jo at 500 er for mye. Så Neida, det løser seg, i og med at biffen er så dyr.
Ja, ok. For biffen kostet 300 kroner. Så store deler av budsjettet ligger egentlig bare i kjøttet også. Ja. Oi, smaksprøver. Åh, Det blir bra. nei. Vi kan... Da vi over. Faktisk litt på prisen for noe. Vi går for noe enkelt der. Siste smaksbiten her. Sånn, det siste. Den veldig god. Vi bruker en napolitansk base, som du kan si da. Fordi det der alle de beste pizzaene kommer fra, og så adder man. En hel jævel med sånn. Vi kommer ikke til å bruke alt. Det blir jo halve, liksom. Ja, det smør. Ordentlig smør. Ikke noe tull. Ikke noe margarin. Da det vel bare å gå og betale, da. Ja, se om kortet går gjennom. Alright, 340 spenn, men det jo ikke alt på, fordi det litt, du skal bare bruke deler av osten og Jeg sånn. får deler av osten og deler av smøret. Ja, men jeg litt spent, men nå ser jeg du har fått Det frekk bil. Gladkokk-mobilen. Og det morsomme, du må se baksida, da. Ja. Gladkokken spiser, drikker og reiser, ikke sant? Så da home free på den. Ok, da vi i gang, så har vi bunnen. Den jo pervers, det kjøttstykket der, ja. Perfekt marmorert. Tørrmodna, norsk okse. Nå begynner jeg å lage bearnaisesausen her. Og starter med å kutte litt charlotteløk. Jeg kuttet meg nylig på det der. Åh, det vondt. Jo skarpere kniver du har, da, jo mindre vondt gjør det. Det sant, faktisk. Det det? Ja. Jeg putter løken oppi her. Sammen med denne urten som heter estragon, som gjør at det smaker bearnés. Så jeg spurte jo Lise om å bli med også, Ja. Finkenhagen. Og det hun skrev, når jeg informerte om hvem som hadde hvilket budsjett, så sa hun GK 500 kroner til pizza. Og har drevet pizzarestaurant til og med. Og Lise jo fantastisk på kjøkkenet. Og det 100 eller 50 for? 100? 100, ja. Ja. De holder til å lage en fantastisk pizza. Altså. Så jeg tror det blir tøff konkurranse. Pappa på 10 000, da blir det konkurranse, tror du? Kun på grunn av familiære årsaker. Ellers er jeg ikke bekymret i det hele tatt. Faen, for en Deilig, vet du skorpe. det. Beste frossenpizzaen, hvem det? Ja, hvis jeg skal ha frossenpizza, så spiser jeg kun en, og det er Grandiosa originale. For det noe sånn, for meg så det minner da. Altså, jeg husker det fra jeg var liten, ja. Så kan man se om den god eller ikke, det får man jo diskutere. Men jeg synes det kan være digg med en Grandis av og til. Ja, men det er bare subjektivt på en måte. Sånn, ja, selvfølgelig, en italiener hadde jo slaktet det sikkert, men det sånn... Men det jo en egen rett, føler jeg. Du kan ikke sammenligne det med en italiensk pizza. Ovnen den på ute, så det her bare å begynne. Så det viktig å få av litt av melet. Lager jeg med litt kant, siden du liker italiensk, men ikke for stor. Så det litt sånn triks når man først begynner å ta på sausen, så må man jobbe ganske kjapt. Hvis ikke så blir det soggy. Ja, ellers så kan den sitte igjen på spaden og så være litt sånn... Du liker litt spicy? Ja. Ta på noen chili Hver flakes. komponent, det så kvalitet i hver komponent. Så tenkte jeg skulle bruke dette smøret her, hvitløksmøret, til å pensle skorpa med til slutt. Så man ikke vurderer å kaste skorpa. Ok, skal vi ta med denne jævelen ut til... Du gjorde det for at det glider lettere? Ja, nå må vi få den inn her for det. Det går greit. Den lett å drasse på. Bak her jo den ordentlige pizza... Men det ser ut som et jævla lokomotiv der. Ja da, den kul den altså. Ser du, dette kaller de litt sånn tigermønster når du får disse sorte prikkene. Ok, ja. Stekeskorpe under kjempeviktig. Ikke sant? Sånn skal det være. Ja, Vi tar den med inn. satan. Aldri liksom legg den på en rist. Nei, jeg brukte... For da får bunnen lov å puste. Ja, så blir holder den seg sprø. Jeg brukte tørkestativet mitt hjemme. Ja, den funker som faen. Da kan du jobbe litt da, mens jeg skjærer opp her. Ok. Bare dyppe det smøret her, Og pensle, og pensle kanten bortover. Det gjorde jeg faktisk på Domino's før jeg skulle levere pizzaene. Gjør du det? Ja. Men det blir jo bedre. Det gjør det. Du litt slept at du får meg til å lage deler av pizzaen, så da rater jeg på en måte min egen bunn. Nei, min egen skorpe. Det blir dumt å si, nei, skorpa var ikke det god nå. Og her jo stekegraden i mine øyne helt perfekt. Å, herregud, ja. Tenker jeg at det må være litt store biter, jeg.
Ja, Det er lov, det. Det Ikke er servere helt- sånne små, ja det er helt lov. barnslige biter. Ja, samme her. Å, herregud. Hva har man alltid på biff? Salt. Jeg merker den pizzaen her snakker allerede mitt språk. Og dette her er det jeg synes er det drøyeste, da. Det er deilig smørsaus nå til slutt, da. Satan. Voilà! Da er det klart, altså. Litt sånn kombinasjonspizza med tørrmodna entrecôte, hjemmelagd bearnéssaus, hansker, for dette blir grisete. Kos deg. Ja, du har... Hansker, jeg kan ikke slutte med det nå. Nei, det er liksom min gem, det. Dette er en pizza til 500 kroner. Skal vi se da, om det funker. Holy shit, den bunnen. Jeg ville tenkt at det ble litt mye saus, sånn fra dobbeltsaus. Men, når jeg smaker det nå, Ja. så gjør det ikke det, ass. Nei, for den siste sausen blir mer som en topping. Ja, den har liksom ikke settlet seg. Jeg hører litt sånn Ja. crispy lyd, og da vet jeg at det er bunnen bra. Holy fuck. Hadde du hatt pizzarestaurant, så hadde jeg kommet innom, for å si det sånn. Fy faen. Jeg vil si du har toppet deg selv igjen, altså. Kult, det er gøy å høre. Ok, dette lover godt. Jeg er glad vi lager denne videoen. Vi sier farvel til Gladkokken, som nok en gang har gjort en formidabel jobb. Men nå skal vi videre til siste kokk, som får 10 000 kroner for å lage én pizza til meg. Da har jeg satt 10 000 kroner på bankkortet mitt, så må vi jo finne en amatør. Og hvilken bedre enn... Du kan jo komme inn, Patter. Atter en gang. Henter du frem de skitne triksa? Ja, er du klar? Pizza for KK. Ja, Du jeg kan egentlig ta det. Der, ja. I utgangspunktet så vet du at jeg knuser jo ikke en Michelin-kokk. Da må du pulle frem noen ordentlig. Jeg må pulle frem noen ordentlige greier. Så jeg skal imponere deg, tenker jeg, med en sterk jævel. Og så har jeg resten må jo på en måte komme som en surprise. Kaviar. Vi må jo gå litt all russisk, eller noe afghansk, eller hva det heter. Du tenker russisk kaviar, ja? Russisk kaviar på pizza. Da må vi ha vodka kanskje da. Jeg har noen andre drikker, men det skal jeg komme tilbake til. Jeg skal lage en pizza med litt sterk ost. Ja, og så små biter helt på... Du har han i kassa der italiensk aksent. Da skjønner du at han kan snakke. Jeg bare ser skorpa, jeg, og liker den. Brødskive. Ja. Pappa skal liksom gjøre sport i at pizzaen skal stinke. For du skal ha denne. 491. Ikke 500 en gang. Ikke 500 engang. 500 spenn på topping. Ok. Pizzaen kommer fra Napoli. Ja. Og der er det noen vindistrikter. Der har vi handlet en hvit og en rød. Så vi kan vel si det sånn at de 500 har nå blitt til 3000. That would be great if we could have just a small piece of taste. Skal vi se her. Ja, den har litt den der nøttesmaken nesten. Ok. This is good. How much do you think I need for 2 or 3 pizzas? And we'd rather go extra than... No, you're good. It's gonna be for 100. Her er gang han skal lage 4 pizza. Han er for litt inne nå. Thank you. Rest of your day and good luck. Så har jeg en tanke på at jeg skal videre og kjøpe en litt hemmelig ingrediens. Så den trenger ikke du å se. Den blir en liten overraskelse i morgen. Ok, ja, men jeg er spent, ja. Ok, vi See ya. ses i morgen. Hei, buenos dias! Velkommen til Pedros pølser og pizza. Dere får bli med opp i annen etasje hvor magien allerede er i gang. Fokus på hodet nå, ikke her. Her har jeg allerede begynt litt. Dette er den jeg skal ha litt ymse på. Dere må få hilse på søstrene mine, for da skjønner dere resten. De siste Elma, og så er det lillesøstra
Louise. Disse to søstrene skal offre livet sitt I dag for at Oscar skal få en pizzaopplevelse han aldri har hatt før. Den blir Don Pedros Sapore de Mare. Det jeg som prøver meg på italiensk. Sapore de Mare, det betyr smak av hav. Og så skal vi over til noe annet, så det blir med her. Skinke fra Pre Mussolini. Her har vi hva som skal bli Don Pedros Vecchio Miele. Og hva bedre kan vi oversette det til enn Petters gamle gris. Vecchio Maiale. Jeg har jo forberedt meg da, for altså, jeg jo ikke italiensk. Hvis det kamera kan lukte, så lukter det sånn trøffelsalt allerede. Barolo. En liten vino blanco. Det hovedregelen, så kommer det noe mer. Det kommer noe mer. Jeg har masse her, men det skal dere få se etterpå. Nei, skal vi se. Da skulle jeg sa at jeg skulle piske rømma først. Må jeg gjøre det da? Au, unnskyld. Au! Unnskyld, han gjorde det igjen. Jeg vet. Altså, utsagnet less is more. At du skal liksom ikke ødelegge smaken, og det vil sikkert de flinkere kokkene si at det blir for mye på pizzaen og alt med seg, men nei, jeg tenker at more is more, ja. Legger kniven, nå blir Lena forbanna igjen, hun har vært sinna 3 ganger I dag. Der, vet du. Da de klare til å gå I ovnen. Altså, Barolo til 1500 spenn, det har jo aldri jeg smakt før, så hva forskjellen på det her og liksom Amigo på kartong? Men jeg synes det var lett. Passer sikkert veldig godt til en litt sånn kraftig pizza. Så glasset til Oscar. Tilbake igjen. Jeg tenner et lys. Ikke I hans minne, men jeg tenner et lys. Jeg må kanskje ikke brenne ned hele. Da føler jeg at det meste her... Hei, excellent timing. Da stikker vi ned og ser hva Junior har å si om Don Pedros pølser og pizza. Hei, gutten min. Velkommen. Eller buenosera. Stig på. Her det fullt italiensk theme, skjønner jeg. Hei. Åpen skjorte med litt hår ut og detaljene på plass. Ja, så skal vi gjøre det, så måtte vi gjøre det. Her har vi lagd en italiensk Napoli-avdeling, så... Chili som henger her og... Hvem det? Det Mussolini? Nei. Nei, det ikke Mussolini. Det Antonio. Italiensk fra Napoli-området. En artist, en sånn skuespiller, kjempesjarmør, dro damer I fleng. Alle italienske restauranter der oppe, de på en måte ærer han med dette bildet av Totò. Og for god lykke, god fortune, og for å jage vekk dårlige ånder, så har de alle en chiliklyte hengende her også. Se jo, det blir møtt av, det vel en eller annen dyr, noe dyrerogn. Altså, ja, jeg kan jo si... Dinrogn, håper jeg. Jeg jo faktisk hans rogn. Vi deler ikke alle info. Jeg tenker sånn, når du har en pizza, så synes jeg alltid at krøsten på pizzaen, den blir tørr, og den kaster vi. Ja. Men hva hvis du tar den krøsten og... Så, men da kan du bare sitte og prøve å jobbe deg litt inn I Napoli-atmosfæren. Ja, skal jeg ta et glass vin? Eller hvor tenker du, skal jeg vente med det til etterpå? Eller? Altså, kanskje du vil... Ja, vet du hva, det var faktisk en god idé. Jeg synes du skal få smake litt på vinen. Her har vi en 2018 Barola. Barolo? Ja. Barolo. Altså, Luca Ruagna en relativt ung stjerne, han som har den vingården her nå. Hans beste viner kan beskrives som en jernneve I en fløyelshanske. Jeg har jo... Det jo jævlig bra da, du har jo... Fatter jo en ordsmed, så som forventet gjorde han en jævlig bra jobb med innsalg av pizzaen,
Og jeg gledet meg faktisk til hva jeg hadde i vente. Men da kameraene ble skrudd av, fortalte han at han hadde klart å gå et par tusenlapper over budsjettet. Så nå må jeg vurdere om jeg skal diske den eller ikke. Ja, og denne her kan du jo da gange med 10-gangen. Altså, tilbake til det hyggelige budsjettet du ga meg. Det rause... Det litt rause budsjettet. Jeg hadde jo en intensjon om å holde meg inn på de 10. Du hadde en intensjon? Jeg hadde en intensjon. Nei, kødder du? Men altså, det er ikke bare min skyld. Altså, når jeg møtte han her... Jeg hadde en plan i går når jeg møtte deg på Vulkan. Men så møter jeg han her ferskvaresjefen oppe på Jacobs, og da eskalerte det litt. Neste delen her er jo lille overraskelsen vi Oskar skal få, er en liten topping av den. Svart kaviar. Enda mer her. Hummer, vulkansalt, og tenker vi at guttebass liker de. Bør bli fornøyd. Det hadde jeg blitt hørt på. Vi har rømmer, og vi har rømmer. Verdens beste rømme. Var på lille Italia og kjøpte det vi trodde var den råeste skinka. Det viste seg at det var ikke. Så her har vi ferskvaresjefen på Jacobs i gang med å skjære en enda. Denne her er jo faktisk før Mussolini. Da har jeg kommet meg hjem, Oskar. Så nå må ikke du bli sinna på meg, som du pleier å være, men jeg har brukt litt mer penger enn det du sa jeg skulle gjøre. Love you! Ikke bli sinna, ikke bli sinna. Tenker vi kan bruke uttrykk som jeg var et offer for omstendighetene. Hva vil det si? Hvordan faen bruker du 12 000 på en pizza? Nei, nå må jeg tilbake til... Oskar, dette er Don Pedros Vecchio Maiale. Bunn, som jeg har trøffelsalt i. Jeg har en hvit saus som er rørosrømme med rosa sitron i. Hvitløk, kanskje litt mye, men det regner du nok med. Og så er det ganske enkel topping da, med vellagret skinke, hvor disse dyra de siste 3 månedene har gått og knasket eikenøtter for at du skal like denne pizzaen. Og med rucola på topp. Vi er i Napoli. Skal jeg vinne denne konkurransen her, så må det være basert på at du må være til stede i atmosfæren, i settingen. Pust ut, pust inn. Og så lukter du på vinen. Jeg holder deg for snuta på der. Og så må du bare føle. Du må føle. Ok, Giovanni, takk. Jeg tror vi føler. Vi føler nå. Ja, vi ikke la pizzaen bli kald. Nei, vi vil ikke la pizzaen bli kald. Vær så god. Men jeg må jo bare si, det er jo å lage en pizza egentlig for 10 000, så det er ikke 4 pizzaer jeg kan smake og vurdere, det er jo 1. Det kommer mer. Men er det den du da vil servere som din, eller er det en annen? Eller vil du stakke 4 stykker som jeg smaker et av alle, eller? Nei, jeg vil at den kombinerte smaksopplevelsen du får herfra, som du tar med deg hjem, som når du ligger på dødsleie, skal tenke tilbake på ett øyeblikk i livet ditt, så skal det være de pizzaene du fikk her, og den opplevelsen. Så det er ikke, vi kan ikke skille på 2 S. Det er dobbel S. Ta en beta da.
Ja, den crispy og juicy samtidig. Ok. Toppingen gjør seg merkelig bra oppå bunnen. Jeg veldig bra hvit bunn, ikke sant? Ja, ja. Eller hvit saus. Stemmer. Jeg som regel ikke fan av det, men jeg synes det passet jævlig bra sammen egentlig, den salte skinka oppå der. Dette en jævlig god pizza. Altså, dette bedre enn jeg får på restauranter, synes jeg. Har du smakt på den selv da? Nei. Ja, Giovanni, han jo en jævlig på pizza, han også. Så beskjeden. Elegant. Og så vakkert. Ja, Giovanni. Mucho grazie, arriba. Molto bene. Arrivederci. Arrivederci, ship ohoi. Dette, min sønn, det jo da, her var det Thelma Louise, Hummer-søstrene røyk. Og bare for å avslutte, så skal jeg hente... Ja, den ser jo syk ut. Du ser det sånn stemplet, som om det liksom sånn... Ja. Og hvis du nå tenker at dette ikke syrlig nok, så har jeg en liten sak her. Kiwi-kaviar. Den har litt sånn kiwi-konsistens. Okay. Og du trodde det var over der. Det jo fra samme familien. Åh, du hører bare på klunking at den god, vet du. Bon appetit. Jo, takk. Og så... Ja. Jeg har liksom raspa rosa sitroner oppi der. Det smaker, ja. Ja. Det en opplevelse. Hvor mye hadde du brukt totalt? Mellom 12 og 13. Jeg må finregne litt når inkassokravene kommer her. Jeg hadde nok brukt 13 000 annerledes. Jeg jo enig, jeg hadde jo brukt 13 000 kroner på andre måter jeg også. Men gud og gøy det var å ha fritt budsjett på å lage pizza, liksom. Ok, da sammenligner jeg egentlig den beste pizzaen da. Ja. Opp mot de andres. Så får vi bare se hvilken rating som høyest. Men det skal sies, det skal mye til for å toppe der da. Det skal veldig mye til. Det godt å høre. Da venter jeg i spenning. Det ingen tvil om at dette var 3 veldig gode pizzaer. Veldig forskjellige, men veldig gode. Pappa må jo på en måte... Kan jo ikke vinne det her, fordi han blåser budsjettet på 10 000. Jeg vet da faen hvordan du klarer det når du skal lage en pizza. GK sin pizza nok mer ned min gate med litt sånn fettete og kjøtt. Og jeg synes han treffer jævlig bra på det han gjør. Men jeg anerkjenner veldig Lises skittende triks. Med det lille budsjettet du har, så får jeg jævlig mye ut av det. Det fortsatt steinovn, det napolitansk og... Nei, jeg synes hun brukte ressursene veldig riktig, og når du ikke hadde mer kroner igjen, så trekker jeg i tråder med nettverket hun har og sånn. Så jeg synes hun får mest ut av budsjettet sitt, og derfor også, selv om det tight i toppen, så må nesten Lise stikke av med den her, altså.